Jeg heter Temari Østby Nilsen. Nå studerer jeg medie og kommunikasjon på Bergen Privat Gymnas. Og neste år så skal jeg flytte til England og studere film og TV på Royal Holloway. Nå skal jeg lage en liten stemningsfilm som jeg skal, fra Bergen, som jeg skal vise til Hasse Hope og Erik Solbakken i morgen. For å få høre litt deres meninger. Så det blir veldig spennende å vise mine små produksjoner til noen som er så profesjonell innen bransjen og har så mye erfaring. Så jeg håper de har gode feedbacks og gode tips og triks jeg kan ta med videre. Vi kommer da ganske rett fra Karl Johan. Vi i gang med å lage en ny sesong som kommer til høsten. Og for de av dere som ikke har sett Karl Johan, så det et konsept hvor vi bruker tilfellige mennesker som går på gata. Ja. Og du er søsteren, synes du går dårlig med landslaget i fotball? Ja, nå går det dårlig. Hele den prosessen, det som jeg synes så spennende da. Å begynne med et blankt ark, og så ende opp med en film. Nå har jeg laget en kortfilm, så skal vise til Hasse Hope og Erik Solbakken. Så dette blir veldig spennende, og håper de har noen gode tilbakemeldinger. Ja, ikke sant? Vi kjenner til det. Da snurrer vi. Jeg liker å følge med. Bergen. Oi. Fine bilder. Ja, veldig. Du har laget alt selv, da. Jeg trodde det var et team igjen, altså. Oh, ja. Masse flinke folk. Oh, ja, herregud, så bra. Nei, det kjempebra. Og som produsent det kjekt å kunne, altså selv om man ofte jobber med liksom, penger og planer og sånne ting, så det veldig kjekt å kunne den kreative siden også. Det det som fint, og du har liksom alle forutsetninger for å gjøre det bra, da. Fordi når du hands on, som vi bruker ofte, da, som vi sier ofte, så kan du i praksis gjøre det meste selv. Så det jo det bransjen trenger hele tiden. Åh, vi trenger en ny sjef, altså. Ja, men faktisk. Ja. Hva gjør du på torsdag? Ingenting. Ja. Kan du begynne på torsdag? Ja. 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 Takk for det. Tenk hvis du blir sjefen her. Det hadde vært gøy. Da ser vi tilbake på det intervjuet her. Da skal vi se intervjuet her. Ja. Det kanskje det siste gang vi møttes, altså, faktisk. Umulig å si. Se på rulleteksten og sånt. Ja. Men den verdens lengste rulleteksten, så kommer du helt til slutt. Da skal vi bare reise opp i sofaen vår og bare... Nå kan dere egentlig kjøre rulleteksten av. Thank you.